TV hat die Karina. Ja, nein, ich bin von Helden. Det är fjolårets vannåvar i sommar, blir årets modell i nord, er. Stått där i kustene Gore-Tex, horet med geir i fylket. Det tradisjonelle hovedslaget kan bli ikke et lite statlig, men nå er det samme i flert som appellerer unge til de unge. Kirken sprer seg til stadig nye kulturer og kommer i dialog med dem. Hvorfor ikke både vi møter oss i Gledstein, men også under turbanen er vi aldri viktig. For å understreke forskjellige syne på kvinner har vi valgt å løfte litt på skjørtet og foreslå noe rett